Du ser sikkert at vi befinner oss ved Revmatismesykehuset og ikke minst Karmsunds gata. Grunnen til at vi har stilt oss her, det er at jeg fikk en artig mail i går fra han karen her, som falt litt for i redaksjonen. Even, fortell kort, hva du skriver i denne mailen? Nei, jeg skriver litt om hva faren min holder på med da, og hvorfor jeg mente at han fortjente å få litt ekstra oppmerksomhet. Faren din driver firmaet nede i kjelleren her? Ja, rett nede her. De selger varmepumper da. Og han er ikke så opptatt av å stikke seg fram. Han bare jobber. Selv om han har lese- og skrivevansker, så føler jeg at han får drevet dette firmaet på en veldig god måte. Faren din driver dette som en kompanjong. De er der begge nå, forstår jeg? Ja, begge to er der. Ja. Du må stikke ned og hilse på. Ser det bra ut, Øyve? Ja, det ser kjempebra ut. Skal man holde test på han? Ja, han må også. Har vi karen. Forstørrer jeg her? Nei, sa han. Hvem er disse faren til Even som jeg snakket med her? Det er meg, vel. Det er deg, ja. God dag, forresten. Okay. Og god dag. Hva tenker du om at sønnen din skrev mail til TV Haugaland for at han følte at dere hadde fortjent litt oppmerksomhet med den bakgrunnen dere har? Ja, jeg synes jo det er veldig koselig at han er engasjert da, i pappen og firmaet vårt. Så... Jeg synes det er bra. Du er dere to kompanjongene som driver dette varmepumpefirmaet? Ja, det er det. Hvor lenge har du holdt på? Ja, det er vel... Det begynner nærmere seg 2 år siden ideen dukker opp da. Han sier her, Even, at du har alltid slet med lese- og skrivevansker og den slags, og da har det vel gjennomvært litt av en bratte læringskurve for oss å komme i gang med alt det administrative og sånt. Ja, det er jo enorme bratt læringskurver. Når du nesten ikke har skrevet en mail før, så kan du si at det å starte et firma i dag, så blir det veldig... Da trenger du folk rundt deg som kan hjelpe deg, og da er jo han Even, han har jo vært sånn at jeg har kunnet spørre han om ting som jeg har slitet med da. For dere er typisk praktikere, begge to. Ja, vi er praktikere. Det er ikke noe å lure på. Så du holder deg lengst mulig vekk av alt som lukter av kontorarbeid? Nei, du er nødt til det. Skal du kunne klare å fungere i dagens samfunn? Du er nødt til å kunne sende mailer og motta mailer. Og det er jo bare sånt det. Det er sånt det er blitt. Hva er det så galt med denne varmepumpa her forresten? Den har vi sletet litt med at vi har mistet trykket på den her. Og nå har vi klart å reparere den her da. Funnet lekkasje og trykk på øft. Og nå holder vi på med vakuumering, så da... Er den egentlig klar igjen for salg da? Så den kommer vi til å selge til en kamerat da, så trenger seg en varmepumpe etter vinteren. Men er driten nå om dagen? Er vel at det er alt for varmt ute? Ja, det er faktisk et problem. Det kunne vært kaldere for oss da. Men vi styrer ikke med det været, dessverre. Hvordan er det da, Geir, når du skal gi pristilbud og den slags med lese- og skrivevansker? Det tar vel litt tid da, kanskje? Ja, det går fryktelig lange tid, for å si det sånn. Så dette er ikke det kjekkeste du gjør? Nei, det er ikke det, altså. Var det den største betenkeligheten din nå når du skulle starte eget firma? At, oi, det blir masse papirarbeid i dette? Nei, jeg hadde vel egentlig ikke tenkt så mye over det da på forhånd, at du hiver deg kanskje litt ut i det, og så må du på en måte bare ta det så det kommer. Men du skriver rett pris til slutt, det er du nøye på. Ja, nøye på rett pris da. Er det bare du og Geir som driver firmaet? Nei, vi har med oss han Morten. Morten, hva han gjør? Han er egentlig selger da. Så vi prøver, eller vi prøver ikke, men han er jo den fødte selger. Åja? Ja, det er han. Hvor lenge? Han er uredde. Hvor lenge har du vært i virksomheten? Jeg begynte her for 2-3 måneder siden. Nettopp? Mm. Hvordan er de å ha som sjefer, disse to karrene? Ja, de kjefter mye. Nei, de er veldig kjekke og inkluderende. Ja. Og jeg føler dette er en kanonarbeidsplass for meg. Er målet å bli størst mulig, eller roer dere ned når dere blir 3-4? Vi kommer nok til å roe det litt ned, tror jeg. Og så har det kjekt på jobb, sosialt og sånne ting. Skape et godt miljø. Og han får fast jobb snart, tror du? Ja, det regner jeg med. Han er superflinke. Det er født og selger, og så er han sånn at han avlaster oss mye da. Mye skryt her nå? Ja, de er flinke på å skryte, men jeg hjelper pittelitt. Pittelitt. Kom, Øyva!
det bra dere! Hvordan er det når jeg kjøpte meg varmepumpa, så skulle det være i 15 år cirka? Hvor lenge har disse her vært? Ja, det er fra 10 til 15 år. Det er det du kan forvente av levetiden på dem. Står de godt og godt med service på dem og blir tatt vare på, så er det fort 15 år. Ja. Tror jeg da du skal sikre lasset litt bedre før dere kjører det på dumpen etter her? Gjera, vet du! Hva er tungt dette da? Ja, litt nøyde. Skal kjefte dere mer. Takk for at dere kom på besøk. Ja. Bare kjekt. Ja, ha det!